søren. Han er på det dør. Dør står man, please. Tag det då! Han er død. What? Bro, han greier det. Hæ? Kom ner då, kom ner då. Har någon AR mot mig och light bullets? Oi. Det folk her? Bait de. Armor up! Kom ner då! Kom ner, boy! Robin, kom här, kom här. Kom här, Robin. Kom här. Bakom, bakom. Robin, her, her. Oh god, jeg er low. Skål. Nei, what? Nå revive, Niklas, revive. Niklas.
Vi ska kanske gå natt ner då. Hvordan kan jeg hoppe opp? Hvordan kan jeg hoppe? What? Jeg bygger. Revive, Robin. Revive. Du rekker det. Noen hjelp. Noen bygg. Takk. Kom, pass på. Gå ned igjen. Ok, kom ned. Bygg de kanten. Her. Bygg de her. På kanten. Nei. Du kødder. What? Hvordan knocket han meg? Nei! I want you to be happier.